Her står vi nå inne i Eidskog kjerke, som ligger på Matrand. Her er det vel i kjerkesida slutten på 1100-tallet, og dette er nå den tredje kjerka som står her i dag. Her inne så er det nå to ting som er siden den første kjerka som stod her. Det ene er døpefonten som står bak meg her, og det andre er den ene til tre klokker som er oppe i kjerketårnet, som vi bruker enda i dag. Nå står vi oppe i klokketårnet, og her er det tre klokker, og dette er den ene til de tre, som er da til de første, fra første kjerka som var her, fra slutten på 1100-tallet. Og denne klokka her, den bruker vi kun til begravelse når de går ut til gravstedet. Da blir det enda slutt som sørgelig lange slag. Hit til Eidskog kjerke har de kommet nå i flere hundre år for å gå til gudstjeneste, dåp, bryllup og begravelse. Og ute på kjerkegården her så ligger jo den kjente dikteren Hans Børli begravd.